the speed of sound. He can keep on the ground. Ok. Dette var ikke helt etter planen. Vi prøver å komme oss vekk herfra. Prøver å komme oss opp her. Ok, jeg prøver bare å komme opp fort mulig, for det er kort det hvis jeg blir her nede nå. Løp. Bare løp, vi kan ikke risikere å fighte. Tok den, nice, blir jeg clean up'a. Very nice. Nei, du kan ikke tulle, du tuller meg. Du er ikke sær med meg. Nei! Oh my god. Det er pinget jeg snakker. Nei, fikk jeg lag back da, er det mulig at folk hittet den der, vet du? Ok, sånn. Oi. Hvorfor går jeg inn i sånne fights? Jeg vet ikke om han har sett meg, kan han ha sett meg i E5, jeg er usikker. Han har ikke sett meg, vet du. Nei! Er det mulig? Men så går ikke jeg i bue. Tok vi nesten han. Vi skal ta han her, altså, vi tar gutten. Og så bomma jeg, vet du, sykt bra. Sykt bra, Marius. Veldig flink duell. In this survival games. Og ta bo... Oi, da blir vi vekst av da. Nice, guys. Very nice. Oh my god. Oh my god. Jeg blokker. Jeg måtte sjekke ikke når jeg legger blokker. Ok, så her var det ingen folk. Jeg synes det var kanskje en tier 2. Da... Oi, er det 4 ute. Nei! Tuller du med meg? Er du seriøs? Det går ikke an å filme noen plass. Prøv å ta den her da. Nei, tuller du på den. Vi må ta den her. Vi skal fisse den her til det. Vi skal gjøre det her mission nå. Nei, han fikk svært. Nei, tuller du. Nei, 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 nei. Please. Hvis han tykker ut. No, no! Åh, kom igjen. Jeg elsker Eske, altså. Det er så moro. Items, det får kanskje to items i disse, liksom. Og så liker jeg mappene her litt bedre enn jeg løper på Hive. Eller jeg skal lov for noen. Det har bare blitt sånn. Her er en fyr. Prøv å ta han. Hvordan er det mulig, liksom? Det der skjønner ikke jeg. Hei alle sammen, jeg håper dere likte de klippene som var før her. Det var en liten fail-montage, eller fail... Det var et par klipp, jeg prøvde å record, det er liksom klippene fra de gamene jeg prøvde å record i dag. Jeg ble så lei at jeg tenkte jeg lager en fail-montage av det, eller en... Behind the scenes eller noe sånt. Fail recording, så jeg skal kanskje begynne med en serie av det, eller laste opp kanskje en video ukelig. Sånn det blir at jeg failer med recordings, eller noe sånt. Jeg vet dere, jeg blir veldig sur hver gang det går ille, så, ja, dere ser sikkert kanskje ikke klippene, dere blir veldig sur på slutten av dem, kanskje, men det, alt går bra. Men, ja, i hvert fall, jeg håper dere likte videoen. Jeg ser veldig stor pris på en like, hvis du har lyst til å se mer av det her, så ses vi, folkens. Ikke glem å abonner, ses vi, ha en fortsatt god sommerferie, folkens, ha det bra.